two. Still suit the rest. Hei, yo. Prosjekt Squad, det er prosjektnæren her. I dag er det elitseriekamp. Tromsø mot Odd Grenland. Så forrige kamp tappte igjen mot Viking, som vi var ikke så langt unna å slå Viking. Men, så vi kunne tatt ledelsen tidlig, men under Nordheims skuddsituasjon. Men der redde jo Viking-keeperen, og så plutselig skårte Viking en straffespark. Which is bullshit, men... I respect this decision, even though I disagree with it. Så nå er Zacharias Oppsale ble vraket igjen. I don't know what the fuck that happened between him and the club. Men jeg håper i hvert fall at they need to be on the same page. And hjelp Zacharias Oppsale sånn at han får tro på seg selv igjen. Og yes, vi bør spille fra start igjen. I don't mind, han imponerte veldig godt forrige kamp. Og så Nordheim. He played well last week, last game, so why not? Og så denne gangen spilte ærlige med Romsås. Anders Jensen, Guddal Skjærvik. Og så Høgård i morgen. Så jeg møter jo Odd Grenland, som ikke har vunnet siden det der da de slo Molde 2-1. Men etter det så har de ikke klart å vinne på 4 kamper. Så det burde gi til opportunity å slå tilbake. For hvis de klarer å slå Olgen av 2-0 eller 4-0, vil det være helt supert. For da vil jo starte jakten på topp 4-spot. It's a long way, but, men vi tar bare kampen en av gangen. Så ser vi hvor vi er når vi er i oktober. Så får vi krysse fingrene, Tromsø har land med seier this time. Er vi klar, folkens? Da er det tid for Elite-serie. Tromsø mot Odd Grenland. Here we go. Og by the way, thanks for 23 subscribers. Let's go even higher number. Likes and share the video. 3, 2, 1, go! Tromsø, Odd Grenland, spiller på matta. Kom an, Tromsø! Og så er det jo slik at i neste runde venter Glimt. Spiller opp banken. Bank Gittelsen, det var han der som skårte Odder som slo til i fjor. Not this time. Her kommer Odd. Åh, stopp han da! Oh shit! Feberedning Jakob Høgård. Det var Tevelle født på skudd. Men heldigvis, Høgård er i volken. Fulltrykker fortsatt Troms. Ej. Nå er Tromsangrep. Kom an! Hvis jeg går på skudd! Robertsen! Ja, kunne ha gått, men skuddet går over. Men tanken er god. Må følge med på Odd Grenland, gutter. Her kommer Odd Grenland. Åh! Skummer det skuddet, men heldigvis går bare utenfor. Bra, Tromsø. Legger inn. Vanligvis så trodde jeg var scoring, men det viste seg offside på grunn av Runa Nordheim. It was correct decision. Det var korrekt avgjørelse. Skal vi se. Ja, han var korrekt avgjørelse. Ærlig, jeg var ikke offside, men to be fair, hvis Nordheim hadde stått litt på onside, hadde det stått 1-0, men ja. I hate to say it, det var jo korrekt offside. Crap. Men bare fortsett å prøve, gutta. Så tar vi dette her. Fullt trøkk, alle mann. Vi kjører på. Men der igjen, jeg likte å se hvordan Tille tørre å overføre Odd og gå forbi dem. Og legge inn. Og på skudd. Fortsett med det, Tromsø. Her kom Tromsangen. Er det da? Og så går vi utenfor. Ja, greit forsøk, Hjertedal. Tila ballen igjen. Herlig.
søren. Kom igjen, og skudd! Åh, så redde Adrian Hansen. Bra sjanse for tid. 40 minutter. Og vi som styrer. Målskudd! Nei, Tromsø skulle gå utenfor. Her kommer Kops Oddgren. Ikke la deg legge inn! Uff, tilklarert den. Søren. Odd Arbal. Bare pass på at, at Tromsø ikke må la Odd ta ledelsen. For ellers holdt du å slite. Sånn som skjedde de fem forrige kampene. Det er veldig på skudd, men heldigvis så skudde hun utenfor. Nå er det tidlig i angrep i andre igjen. Omsås, der ja, hvis det er ærlig en legger. Og på skudd, men der leder Adrian Hansen. Tangen er god. Synes jeg passer til ærlig igjen. Herlig! In the box, in the box! Ruben! Ja! Yes! 1-0 til Tromsø! For første gang vi har tatt ledelsen. Herlig bra passet i Erlien. Og så der skårte kaptein Ruben Utgård Jensen. Andre mål denne sesongen. Deilig! Øya til! Andod Snarball. Tidlig angrep. Sendt til Anders. Anders legger inn. Yes! Vegard Erlien! Første mål denne sesongen. Bra innlegg, ja, Anders Jensen. Og der skårte Vegard Erlien. Boom! Tromsø i angrep. Kjør, Nordheim! Kjør, Nordheim! Åh, så skudde går ut av far. Ja, bra forskjell, Nordheim. Tid på kornet. Sært, men ærlig har ball. Der, ja. Og skutt, skutt. Sørt! Der redder Adrian Hansen. Ikke gi opp Nordheim. Prøv å gjøre for det. Hold linja, hold linja. Bra, Ruben! Og der blokkerte Adrian Hansen. Og så skutt. Det ble utspert til Odd. Nå er Tromsø angrep. Bertral. Til ærlig igjen. Hei! Yes! 3-0 til Tromsø! Kentar Antonsen! Deilig! Tromsø er fyr og flamme! Han gjør som han vil! Han gjør som han vil! Kentar Antonsen! Han gjør som han vil! Han gjør deg noe faen! Han gjør deg noe faen! Kentar Antonsen! Han gjør deg noe faen! Ja, jeg trodde det skulle være straffespark til, men når Kent Aarhus skårte, så tenkte vi ikke vi straffet. 3-0, vi tar det. Gå for neste scoring nå, gutter. Så tar vi dette her. Overall, samme faen. Å, praktfull angre av Tromsø. Mesterverk. På. Vi gratulerer med dagen. Tromsø angrep. Bra alien til Kenta, men heldigvis Kenta på holdballen. Der er Nordheim. Kom an, Nordheim! You got this! Yes! 4-0 til Tromsø! Runa Nordheim! Vi er tilbake, baby! Hvor i helst ikke har Tromsø vært for the last 5 weeks? Det er godt at Tromsø er tilbake. Og det Jørgen Vik tenkte endelengte seier. På en fortsatt fulltrykk neste 15 minutter. Da har vi sikret seier i lomma. Ja, kanskje Tromsø får skoet til. Nordheim. Der redder Adrian. Ja. Men det er 4-0 seier, vi tar det.
Og det spiller forbaner. Ouch. Ja, forresten at Bakai gikk i bakken etter at det var en duell med Nore. Men heldigvis gikk det jo bra med Bakai, så hvis det er skade, så god bedring. Der blåser dommeren. Yeah! Herlighet! Halleluja! Endelig! We won! Tromsø! Finally! Motherfucking won! Holy cow! Det der tenkte Jørgen Wiik, for det var enten vinn eller forsvinn. Nå får det litt Jørgen Wiik arbeidsrolig next couple days for å spille mot Bodø, og så mot RBK på mandag. Odd styrte jo 10-15 minuttene, nakralai, men heldigvis er Jakob Høgaard gjorde feberedning, forsvaret var solid, midtbanen var genialt, og så Erlien, Romsås, og så spillere kom inn og gjorde enda solid jobb. Bestemann er Runa Norheim, og så han det kjennes med en herlig bra innlegg til Vegard Erlien som skår med hodet. Og så Gudda måtte ut og fikk et strekk, så håper jeg at han blir klart mot Bodø, for vi trenger han. Men Gundal, Skjærvik, Anders Jensen og Sissé, de fire var veldig solid. Fortsett med det, da vil Tromsø et veldig solid lag. Og så midtbanen, fortsett sånn, og spiss, bare kjøre på. Og så bestespiller Runa Norheim, Anders Jensen og Vegard Erlien. Det er de tre imponerte veldig bra. Og alle sammen har gjort det veldig strålende jobb. Så nå er Tromsø back in business. For hvis Tromsø kan fortsette med god magi inn mot Glimt, da er vi klatret litt høyere opp i the next five games. Så det er en bra dag for Jørgen Wiik og hans mannskap. Så, håper dere til video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Yes! Celebrate good time. Come on. Øya til! Er det. Thank you.